Ok, nå er jeg på Barnas Byeskole, sammen med Celine og Hanne og Julie. Det er jo noen som sier at sånn, ja, men snekring, det er sånn guttegreie. Hva sier dere om det? Nei. Ok, skal vi se. Hvem har du laget? Mine. Ja. Og da har vi tegnet han da først. Ja. Hvorfor gjør du det? For å se hvordan det skal være og sånn. Ja. Jeg synes det er jo andre gangen jeg er og kikker på deg, og jeg synes det er kjempebra. Det synes vel dere også, ikke sant? Ja. Så tror jeg at det gjør at elevene blir kjent med rett og slett håndverk og håndverksfag og håndverkstradisjon, og de er sammen med gode fagfolk. Ja. Sånn. Det er egentlig veldig gøy, veldig god mat, og så lærer vi å bygge og bruke fantasien til å male og sånn. Så det er skikkelig gøy å være her, og jeg er glad for at jeg fikk plass.